juli har starta. En av årets aller største fjellvandringsmåneder. Samme august så er det definitivt den perioden i året hvor flest mennesker vandrer på fjellet. Og det er ikke vanskelig å forstå. Dette er en veldig flott tid på høyfjell. Nå er jeg sånn i ca. 950 meters høyde. Sør i landet, Setesdalsheiene, grensa mellom Telemark og Aust-Agder. Litt grå der i dag, men det gjør ingenting. Vanntette sko, fjellstøvler. Og jeg gjør det som jeg alltid pleier å gjøre, selv på sommeren, når jeg kler meg. Jeg kler meg ut fra trelagsprinsippet. Sånn at jeg greit kan regulere plagg, isolasjon, vindtetthet ut fra hvordan været blir på turen. Som alltid så skifter været fort i fjellet, og selv om det er sol og sprekker i skydekket når en går, så kan det fort hølje ned. Det er viktig å ha en vanntett skradjakke i sekken, som er fukttransporterende. Sånn som nå, hvor ikke går inn og regn, så har jeg ulltrøya under og flisen over, sånn at det er godt og luftig å gå, samtidig varmt nok. Trelagsprinsippet brukes av mange på vinteren. Jeg kan trygt anbefale å kjøre samme prinsippet selv i juli måned. Den fleksible og rette måten å lese